Hvis du får en stor, så skal du ned og ta trene. Du bestemmer ikke om meg. Skal vi slåss om det, kanskje? Ja. Men jeg har Ida. Mm. Men jeg har Ingrid. Hun glad i meg egentlig, da. Den ikke. Egentlig glad i meg, da. Men... Tore! Ser du? Ja, og filmen er jo helt fantastisk lag, ikke sant? Og jeg synes jo denne filmen er helt fantastisk, men... Det blir veldig følelsen. Hun er egentlig glad med, da. Hun liker bare ikke kamera, det så vanskelig å forstå. Always on time, never too late. Gone for a while, but you're always worth the wait. Hva er det vi skal gjøre, Silje?